Hei, velkommen til en helt ny episode av SimSjonal. Dette er episode 1 i sesong 2, og vi gleder oss til et simtastisk år med helt nye titler som Studentliv, SimCity, Øyparadis og en helt ny pakke som lar deg reise til fremtiden. Så følg med på SimSjonal i år for å få med deg de siste nyhetene fra Sims. The Sims 3 Studentliv kommer ut 7. mars. Denne pakken lar deg sende alle simene dine på universitetet og oppnå nye jobber når de kommer ut av universitetet. Når du tar en grad på universitetet, så vil det gjøre at du starter et mye høyere nivå når du kommer ut i jobben, og du vil få en mye høyere lønn og mange flere muligheter. Men denne pakken lar deg også oppleve helt nye sosiale grupper, som igjen vil påvirke hvilke jobber du kan få når du kommer ut av universitetet. For eksempel, hvis du er interessert i spill, så kan du sosialisere med de som er det også, og du vil få mye lettere jobb innenfor for eksempel spilldesigner. Jeg synes denne pakken er veldig bra, så du kan gå inn på simgoody.com og lese vår artikkel fra Jeg var og prøvde spill i Stockholm. Det helt nye SimCity-spillet kommer ut 7. mars. Dette er det mest etterlengtede spillet i 2013. Og jeg gleder meg veldig til å se hvordan dette spillet blir. Jeg har fått spille litt beta og vært testet i Stockholm, men jeg har fortsatt ikke fått oppleve fulle spillet. SimCity bruker den helt nye Glassbox-motoren som Maxis har utviklet. Og når jeg var i Stockholm så avslørte de at de kommer til å bruke Glassbox i alle sine kommende spill. Så vi kan vel se frem til Sims 4-titlet om ikke lenge også, med Glassbox inkludert. The Sims 3-teamet avslørte alle pakkene for 2013 tidligere i år. Når de avslørte pakkene, så avslørte de også The Sims 3 Øyparadis, en pakke som kommer i sommer. Denne pakken lar deg utforske en helt ny verden med mange forskjellige øyer, reise rundt med husbåter, vanlige båter og drive ditt eget hotell. Du kan også reise under vann for å oppdage helt nye hemmeligheter. Dette er første gangen du kan gjøre noe sånn som dette i en Sims-titel. Jeg personlig gleder meg veldig til denne pakken, og ser veldig frem til å få ny informasjon, trailer og alt mulig vi kan få med oss om denne pakken. Så du kan følge med på simgoody.com for å få de siste nyhetene. SimGoody åpnet muligheten for at brukere kan donere penger til oss for å betale for fellesskapet. Det koster en hel del penger å holde siden aktiv i året, og vi har fått inn allerede over 800 kroner for å betale servere. Alle pengene går til fellesskapet, så husk det når du donerer penger. Tusen takk! Takk for at du følte oss i denne episoden av SimJournal. Sims 3 Studentliv og SimCity kommer ut 7. mars, så husk å kjøpe disse titlene, så ses vi igjen om en måned.